better than that. Nei, har du pikk da? Tok jeg en av den. Oi. Og to stykker her da. Nice. Så den sykeste duoen er tilbake. Jeg og Elias, vi herjer rundt i Fortnite Duos. Husk å legge en stor tommel opp. Husk å være på Instagram og Snapchat. Linka finner dere under i beskrivelsen. Stormen, let's go. Oh shit, Egypt har kommet her nå. Ja, vi går til The Block. Let's go to The Block, my friend. Oh yes, of course we're going to the Egyptian Block. It looks great. Hva gjør man her da? Gjør han for noe? Nei, det vi gjør her, Fredrik, at vi prøver å finne kisten i. Se en kiste, så prøv å gå for den, selv om jeg vet at det er noen høyre opp. Oh, I'm also seeing a chest. I'm gonna take a chest. Åh, gi meg noe bra, gi meg noe bra! Ja, du var helt greit faktisk. Men, where is my dudes? Skal vi bare prøve å komme oss opp her da? Det var egentlig litt fett, samtidig som det var egentlig rart, men det var helt litt fett. Masse snømen fikk jeg, og kan jeg bli en trekk? Wee! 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 It was at this moment he knew. He fucked up. Nei, jeg ble en snømann. Jeg vil ikke være en snømann. Åh, jeg ble skutt av der. Bre. Åh, han der, åh, nei, nei. Jeg kjem. Ja, jeg kjem. Åh, kom hit, Elias. Hva skal jeg gjøre, my friend? Jesus Christ. Åh, shit, der var noen som var til meg. Ja, skjold. Digg. Men det var ikke akkurat det jeg hadde lyst på da, men det får bare være. Her er epler, Elias. Du kan spise litt epler. Epler? Epler. Jeg er glad i epler. Åh, og så OCD-en min da er 99 HP. Jeg er ikke 100, men jeg er 99. Gud, Jesus. Det er eppelig da, så jeg har fått 100. Back in business. Back to reality, yo. That goes gravity, yo. Åh, yes. Gratluncher. Hvis du er keen, så er det en episk her. Oi, det kan jeg takke ja til. Se hva det her for noe. Det er en ganske nice AR. Yes. Oh, ok. I can see the future with my four eyes. Ja, men det er så hallo. Jeg kan ta minus. Nei. Nei, kan jeg bare stekke 6 stykker? Kødde du? Åh, Willy, har de decreaset det? De har decreaset det, kan bare stekke 6 stykker. Ja. Men kanskje vi skal beile og finne et fly eller noe der? Ja, jeg vet hvor flyene finnes. Det finnes fly her borte. Au, jeg med. Au, utsja, bro. Au. Wee! Oi, det er den. Der. Skal vi sjå med? Det skjer bare så sjukt episk ut når du bare tar den der magnetingsen, ass. Det skjer bare rart ut. Det er egentlig så bra, da. Fordi... det er veldig lett å... Hvis noen ser det mens du kjører på den, så er det ganske... Men sånn egentlig, så skjønner jeg hvorfor de tok tilbake det spillet, fordi at folk hatet jo når de kom på Halloween. Det kommer en fyr til deg. nå. Oi. Det kommer en fyr til deg. Oi! What? Det er sånn ikke ganger det. I'm destroying the shit. Jeg tagget den en gang. 43. Ok, ja, nå vil jeg ha et lunsj her. Jeg bare gleder dem. Gjør det. Nice. Nei, jeg har ikke mer, Kjemte. Åh, herlig. Åh, what? Åh, det var... Hva skjedde egentlig? Det var en naden som jeg skjøt. Den traff han med et uhell. Når han kom, det var en sånn kalkulert nade. Det er ikke siden jeg har kalkulert nade. Nice. Jævlig bra. Det digger jeg. Åh, det var faktisk nice. Skal vi se? Nei, helt fint. Take you. Waster en chunk her, fordi at... Gjør det, hvorfor ikke? Åh, vi er med sirkelen til og med også. Vi er med sirkelen! Jeg tar en sånn her fin Akon. Akon er jeg glad i. Akon har jeg fått veldig, veldig sans for den siste tida. Jeg bare dropper å gå for de sommene der, jeg. Jeg droppet den for... I dropped it for the amazing scar. Men grunnen hvorfor jeg droppet skaren er for at duo pistols på 3. Og jeg har ikke noe SMG eller sånn der. Nei, right. Det er det. Du må ha noe spray med på en måte. Akkurat. En lama? Ja, en lama! Ja! Åh, du har paparazzi, setter det. Ser du til folka der? Ja, selvfølgelig skjer jeg. Se nå. Åh, det var det. Nei, du skyter, du. Det bare skulle få et sånn sniperskudd. Åja, du skyter ikke, du. Aha. Nei, jeg bare bruker den her, kjører ikke, vet. Du har en kompis bak deg. La bare gå opp en gang. Jeg kommer, jeg er tett sikkert bak deg, men... Du har alltid vært med pappa, det føler jeg ikke. Jo, oi. Traff en for 50. Tok den begge. Haha, nydelig. Tror du jeg er inni her? Jeg har bare skytt inni den der greia. Ja, jeg gjør det. Jeg er på den. Nei, men der. Nei, men ikke. 6,5 hours later. Kjem en kus her. Kjem en fyr her. Der er han, ja. Beire ned. Nei, men har du plikk da? Lukk igjen en. Oi. Og to stykker her da. Nice. Tok begge. Haha, lol. Det var to stykker. Så bygge opp igjen da. Ja. Jesus. Ok, det var vel det. Oi, det er folk her. Her borte. Sørvest. Kjør dem. Jeg ser dem ikke. De er bak på sørvest da. De er oppe på huset. Der da. Jeg tror de så meg. Eller så meg litt sammen. Traff en på 29. What? Nei, jeg var godt tagget. Noe igjen. En fadde 6. Tok andre en. Nice. Herlig. Bruke business, du har AK-en er så deilig, ass. Jeg sier til dere, hvis dere ikke bruker AK, begynn å bruke AK. Det er ikke et forslag, det er en ordre. En ordre. It's a order. Jeg beskytter på. Jeg snipet på her. Ja. Faen, hva skal vi gjøre? Det er så vanskelig å forstå. Nordvest? Du ser opp på fjellet der, eller? Yes. Ok, kom med meg. Ser du hvor det er igjen? Jeg ser dem ikke engang, jo! Der, nå ser jeg dem. Å, fy flate jeg med den her, ass. Nå er folk bak oss på 150 også. Nei, det her går jo ikke. Vi må reposisjonere oss, selvfølgelig. Å, jeg traff enden. Jeg traff enden med Salty. Salty? Ja, på SE. Southeast. Traff enden med Salty. Ok, den tåken her er helt piss, men det er kanskje bra for oss at ikke de kan se. Å, shit, det er nærmere. Er det der? Ja, det er med bygningen der. Åh, nok han. Nice, knock my friend. Du har presset han litt. Han ryfta. Men da tar vi teamet hans da. Jeg tok en. Åja, ok. Det skulle jeg kanskje vente med, for det gjorde jo at han hadde ikke noe å leve for. Så han bare stakk av. Ja, men jeg tok granatlunchen. En på toppen på nord også. Ok, jeg skal ta med disse. Åh, det er fight på nord, ja. Da fight jeg bort, ja. Skal jeg prøve å ta med den her. Skal vi prøve å komme oss opp før det er for sent? For å få noen kappa kills, eller? Men skal vi så dra opp han der, liksom? Se der, nå døver noe igjen den. Ja, se her. Herlig. What? Hvor mange drepte jeg der? Jeg drepte alle sammen, ass. Jeg kødder ikke. Jeg tror... Hæ? Hva er det som skjedde? Det er bare slutt der, det er bare å forskytte seg. Ja, ok, jeg trodde vi skulle... Alle steder må dø av der, men... Åh, shit, what the f... Det var skikkelig... Jeg får ikke med meg den rett sykkereren der. What? Nei, hæ? Hva er det som foregår? Ok, ikke choke nå, ikke være fight hvis ikke du trenger. Ta høyden. Jeg tar han. 13. Åh, nå er det ekspert. Nice. Ja! Jeg hørte ikke den der, den er flyet. Mr. Bill Collector, I got problems. My check arrived manana. I'm